Io sono buona.
Det er så tydelig tegn på jeg har et tenker på folk som kretser det. Men også informasjonsfri på en måte. Det håndteres i demokratiet som håndteres politikken. Det er masse svar og framtidssvar og alt sånn. Informasjon mellom det. Men Le sport, la danse, on va se motiver. On a les mêmes besoins. C'est marrant.5分だったんだよ。
너는 뭐 어떻게 된 거야? De facto had je een redpoint dus met dat de laatste wat ik was gekomen van oké. Als een reality, ja, toen echt weer naar de video.
Смотри, никого в машине не осталось. Поехали.